Så hvordan endte jeg opp her? Hvorfor sitter jeg her? Hvordan ble den reisen egentlig til? Fra selve Jordberg på torget som 12-åring i Porsgrunn til å sitte her og ha 225 hoteller, være en av hovedaksjonærene i Ving, aktiv i Hurtigruta, Sturplassgruppen og en rekke andre selskaper. Dette er min historie. Lite visste jeg at min arbeidskarriere egentlig var bestemt den dagen jeg ble født. Jeg skulle egentlig vært døpt Hjalmar, men onkelen min, som eide butikken, som senere min far skulle overta, han syntes ikke at Hjalmar var noe fint navn. Jeg ble kalt Petter Anker Stordal. Livet i dagligvarebutikken, som etter hvert gikk fra én til noen fler, det var livet mitt. Det var det jeg drømte om å bli når jeg skulle bli stor. Det var å drive butikken. Men livet blir sjelden sånn du drømmer om når du er 10-12 år. Men det var én ting jeg likte enda bedre enn å være i butikken til faren min. Det var å selge jordbær på torget i Porsgrunn. På det meste, de beste dagene jeg hadde på torget i Porsgrunn, så kunne jeg selge opptil 200 kasser jordbær. 2400 kurve jordbær på én dag. Fattern tjente nok mer penger på jordbærsalget enn han gjorde på butikken når sesongen var på topp. Det var ikke alle dager som var like gode. Alle var ikke like morsomme. Av dårlig vær, eller dårlige bær. Kanskje litt gamle bær. Bær ikke hadde fått solgt i går. En kveld jeg skulle legge meg, ofte satt fattern på senga og skulle si god natta, så hadde jeg klaga sikkert mye. Og da sa han, Petter, jeg skal lære deg én ting. Selg de bæra du har. For de er de eneste bæra du kan selge. Den kvelden før jeg la huet på puta rett før jeg sovna, så tenkte jeg, faren min er et geni, og en dag skal jeg overta den butikken. Men det gikk ikke sånn som 12-årig Petter trodde. For jeg gikk etter hvert lei av å gå sammen med faren min i butikken. Bestemte meg for å ta litt utdannelse. Gikk på noe som het Norges Markedshøgskole oppå Økernsenteret. Det trivdes jeg bra med. Og det er akkurat når jeg sitter der, i kantina, at livet mitt endres. Les en annonse i Kapital om at de søker etter senterleder, en som skal bli sjef på et nytt, stort kjøpesenter i Trondheim. Det som skulle bli hetende City Syd. Og jeg tenkte, den jobben er perfekt for meg. Problemet var bare det. De søkte etter en som var 40-45 år gammel. Bred, merkantil erfaring, som det sto. Og man skulle sende med alle attester og vedlegge erfaring med søknaden. Jeg sendte inn søknad. Eneste jeg hadde, var en håndskrevet attest fra faren min. En, var ikke ferdig på skolen. To, hadde bare hatt én jobb i livet mitt. Det var å jobbe under faren min. Tre, var bare 24. Med andre ord, alt var feil. Men jeg tenkte, den jobben er perfekt for meg. Så lurer mange på hva var som skjedde etter jeg sendte inn søknaden om å få jobben. Og sannheten er, det skjedde ikke en dritt. Dette var før mobiltelefonenes tid. Fikk ingen innkallelse til noe møte. Fikk ingenting. Og jeg hadde jo lært på skolen at prosessen var, du sender inn en søknad, så blir du kalt inn til møte, så skal du ha intervju. Ingen ringte meg. Men jeg bestemte meg for å ta saken i egne hender. Dro til kontoret, som hadde, var liksom headhunter-kontoret. I Bygda Allé. Her jeg sitter nå. Ikke akkurat her, men litt lenger ned i gata. Og der møtte jeg en som het Per Kleiven. Han var den som skulle ansette. Jeg kom etter hvert opp på kontoret hans, i joggeutstyr. Og jeg sa, hei. Jeg heter Petter Stordalen. Han sa, hva gjør du her? Jeg sa, det må ha skjedd en feil. Fordi jeg har jo søkt, og så har jeg ikke blitt kalt inn til intervju. Men Oslo er jo stort, så kanskje den har blitt, liksom innkassen har blitt borte i posten. Så han, nei, ikke noe har blitt borte. Du er helt uaktuell. Men uansett så endte det med at han til slutt ga seg og sa, har to kandidater. Du får være den tredje. Du får reise til Trondheim. Drar jeg opp da tidlig for å lære meg mest mellom byen. For jeg hadde jo aldri vært i Trondheim før. Jeg visste det på det tidspunktet var Norges nest største by, i konkurranse med Bergen. Ender opp med å stå litt utenfor en skobutikk på det som heter Den Grønne Brygge. Så kommer en gammel mann og stiller seg ved siden av meg. Og vi begynte å prate sammen. Og jeg spurte han om mye. Og så spør han meg om hvorfor står du utenfor den skobutikken her? Sa jeg, dette er ikke en virksomhet skobutikk. Dette er en fantastisk skobutikk. Og så fortalte jeg henne hvorfor jeg syntes skobutikken var så bra. Og så etter å ha stått lenge og pratet med henne, så spør han, hva skal du her? Sa jeg, jeg er her
fordi jeg skal bli ny sjef på City Syd. Så smilte han og sa lykke til. Går inn i et konferansrom. På det konferansrommet så sitter det altså i en hestesko. Så sitter det 12 menn. 11 ser på meg med en alvorlig mine. En smiler. Den gamle mannen. Lite visste jeg at han jeg hadde møtt klokken 7:30 utenfor en skobutikk på Den grønne brygge. Skobutikken het Falkanger Sko. Den gamle mannen het Torbjørn Falkanger. Kontrollerte over 50% av alle skobutikker i hele Midt-Norge. Og ikke minst hadde vært med og var en av initiativtakerne bak nettopp kjøpesenteret City Syd. Og han likte meg. Glem aldri. Always be nice to a stranger. Lang historie kort. Jeg forlot Trondheim og var ansatt som Norges yngste senterleder. Jeg var 24 år og ikke ferdig med skolen. Min tid i Trondheim og på City Syd var et eventyr. Et eventyr jeg aldri hadde drømt om. Det var bare en mulighet som kom, og som jeg tok. Jeg fulgte aldri noen drøm. Jeg tok de mulighetene som kom langs den veien jeg gikk på. Men alle drømmer tar slutt. Jeg ble etter relativt kort tid på City Syd headhuntet og kunne få en ny mulighet i mars 1992. Midt i en av de største krisene som Norge har vært gjennom, hvor det liksom var både en finansiell, eiendoms- og bankkrise samtidig, så gikk Sten og Strøm konkurs. De hadde holdt oppe i 100 og over 195 år. Sten og Strøm var det mange som ville ha. Jeg satt sammen i en gruppe, for jeg ville ha det også. Få trodde på oss, for mange av de største navnene i Norge var på banen allerede. Vi kom sent inn, men vi kom med en helt ny idé og en ny kraft, og det forandret virkelig livet mitt. Vi overtok en mandag, og vi skulle åpne varemagasinet på onsdag klokka 3. På den tiden skulle 4 stykker tegne 48-50 leiekontrakter, få inn 48-50 forskjellige kjøpmenn med forskjellige konsepter som skulle overta den varebeholdningen som allerede var i varemagasinet, overta ansatte som var i varemagasinet, og ha klart til åpning om bare få timer. Det som alle så på som helt umulig, ble mulig. Når vi åpnet Sten og Strøm, så har det aldri vært mer mennesker inne i Sten og Strøm. Det har aldri vært større kø utenfor Sten og Strøm. Fra hovedgangen gikk køen helt bort til Karl Johan og ned over Karl Johan. Det var det komplette kaos. Det eneste jeg så var en gigantsuksess. Sten og Strøm ble starten på en eventyrlig reise, hvor vi bygde kjøpesenterselskapet Sten og Strøm, som i sin tid i 1996 var det største kjøpesenter- og eiendomsselskapet noensinne i Norden. Og i 1996 var også året jeg fikk sparken som administrerende i nettopp Sten og Strøm. Fra Brad Pitt til Brad Shit i kjøpesenterbransjen på dager. Jeg var uten jobb. Så eventyret i Sten og Strøm var da over sensommer 1996. Allerede på høsten hadde vi opprettet et nytt selskap med mål om å gå inn i hotellbransjen. Hvorfor hotell, tenker du sikkert? Jeg er veldig glad i mennesker. Hotell handler om mennesker. Og jeg tenkte at det er i hvert fall et område som jeg tror jeg kan bidra med noe i. Og en liten detalj. Vi hadde allerede kjøpt Skjærgården Hotell og Badepark, og det hadde gitt meg mersmak. I løpet av oktober-november 96, så kjøper jeg sammen med noen investorer opp 70% av det som heter Choice Hotels. Det var vel på den tiden 8-10 hoteller. Vi putta på noen flere, men det spennende er, fra vi kom inn, så vokste vi det selskapet med ett hotell hver 14. dag i 3 år. Vi gikk fra 10-12 hotell til over 100 hotell. Fra noen 100 ansatte til 5000 ansatte. Og siden har veksten bare fortsatt, og eventyret fortsetter den dag jeg sitter her i dag. Og det morsomste er, jeg har minst like moro på jobb i dag som jeg hadde i 1997. Det er et eventyr.